tatt fram semesterplanen igjen, og for 27. mars som I dag, så skal vi da fortsette litt på sekvensdiagrammer. Vi skal ta resten av den presentasjonen som vi startet på forrige gang, og så skal vi se på et par eksempler på hvordan vi kan bygge sånne automatiske sekvensdiagrammer. Så skal vi da se en gang til på den litt kompliserte tingen som angår intervju-appen, og se hvordan vi kan tweake litt det arbeidet som allerede gjort med den analysen. Og så skal vi da gå over til noe som mye enklere, nemlig å se på eksempler på objektbaner I aktivitetsdiagram. Det også en teknikk som kan være interessant å ta fram I en sånn besvarelse, en sånn eksamensbesvarelse. Da skal vi se på et eksempel fra dagliglivet. Så når vi ferdig med det, så skal vi da se litt på hvordan vi skal grafe samarbeid mellom forskjellige tekniske komponenter, og hvordan vi skal kunne bygge nodefordelingsprogram, og vi skal også se på et sånt nodefordelingsprogram fra virkeligheten, altså et som brukes. Så får vi kanskje tid til å si litt om programdesign på et litt sånn generelt nivå egentlig. Du har jo stiftet bekjennskap med en del sånne ting allerede. Du har fått litt sånn av og til fra GLASP-samlingen, og også litt grann fra Gang of Four, som den klassiske. Så skal vi da se litt mer på et komplisert eksempel fra programmering I Azure biblioteket, nærmere bestemt hvordan vi skal bygge systemer som kan lese og skrive tables I Azure. Så det vi gjorde her, det var jo da å se på sekvensdiagrammer sånn helt fra starten av. Snakket gjennom disse grunnsymbolene, og vi diskuterte litt retur fra kontrollsekvens, som litt spesiell, fordi at vi modellerer vanligvis ikke den, hvis ikke vi har en spesiell grunn til det. Og grunnen til at vi ikke modellerer den bestandig, det jo det at vi ikke skal ha så forferdelig mange detaljer på diagrammet, som likevel underforstått. Så derfor så tar vi ikke med den. Legg igjen merke til, og nå en av de siste gangene jeg sier det, at den tingen der, som heter melding, altså en ting og ikke en forbindelse I UML, selv om den ligner på en forbindelse. Her ser du jo tydelig at dette her ting som deltar I dette grunndiagrammet. Vel, vi snakket en del om dette her forrige gang, og vi stoppet omtrent, skal vi se, jeg har notert meg det, vi stoppet da, der hvor vi begynte å diskutere model view controller. Hvordan vi kunne grafe model view controller med et sånt sekvensdiagram. Og hvordan vi kunne bruke grafiske stereotypier. Altså det ikke bare at vi kan sette sånne doble spissparenteser og et ord, og si at det en stereotypi, altså en samling med attributter med spesifikke verdier. Men vi kan også gjøre det grafisk. Den grafiske stereotypien da, for presentasjonslaget ser vanligvis sånn ut. Og det ligner da på symboler som brukes I andre sammenhenger enn UML også faktisk. Og det grafiske symbolet for et kontrollerobjekt ser da ut som en sånn sirkel med en pil, som du ser, som skal da indikere en loop. Og det jo I gamle dager så programmerte man jo sånne main loops I C-programmer og sånn, litt annerledes enn det vi trenger å gjøre nå. Men bak den koden vi har, som kjører, så hver gang du kjører I gang et Java-program eller noe annet, så det faktisk en sånn main loop som samler opp inntrykk da, og sånt fra, gjerne fra brukergrensesnittet, men også kan gjøre det fra andre steder. Og vi har da også et modelobjekt som kan da grafes på den måten der. En sånn runding med en strek under, den grafes også av og til som en sånn slags beholder, sånn 3D-beholder, men da får du ikke helt med deg det faktum at det også logikk der da. Den 3D-beholderen den står gjerne for databeholder, mens modelobjekt dekker både data og logikk-elementet. Så vi kan studere hvordan en måte å bygge model view controller på kan gjøres hvis vi har en bruker som
for eksempel klikker på eller trykker på backspace, så går jo den handlingen gjerne til brukergrensesnittet på en eller annen måte, enten det CLI eller det en JTEX-tegn eller whatever. Og så går da meldingen videre til kontrollerobjektet. Husk på det at meldingen som står her må forstås av det neste objektet. Det altså kontrollerobjektet som forstår backspace. Nå heter den det samme her, da. Så det kan se litt forvirrende ut. Men når den står her, så det altså modelobjektet som får den meldingen, og som forstår hvordan den skal behandle den meldingen, og som da eventuelt fjerner tegn til venstre siden av backspace det snakker. Så her stoppet vi forrige gang, det vil si denne snakket jeg vel også om forrige gang, mens neste bilde er da nytt for så vidt i forhold til hva jeg har sagt i alle fall herfra. Dette er da et kodeeksempel, og det kan være lurt å studere noen sånne kodeeksempler, for det jo akkurat det dere får da å hanskes med til eksamen, og dette et veldig enkelt kodeeksempel. Det fra temperaturprogrammet helt i begynnelsen av Java-kurset i høst. Da hadde vi da et program som hadde en melding som het temperaturliste, og den meldingen gikk til temperaturprogrammet selv, og da ser du hvordan du kan altså da sette i gang en egen kontrollsekvens på det objektet du allerede inne i kontrollsekvensen til. Altså her det to kontrollsekvenser som du ser. Det vil si at det ligger en sånn avlang ramme på utsida av den første. Når du teller opp de rammene da, så blir jo det to kontrollsekvenser. Så den ene kontrollsekvensen jo da selve temperaturprogrammet som tikker og går, mens den andre settes i gang når temperaturprogrammet sender meldingen temperaturliste til seg selv. Og ved å se på koden så blir det klart hva som menes her. Og det kjøres ut to sånne readint-meldinger, som da kjøres ut til den klassen som heter konsol, som du kanskje synes var strevsom helt i begynnelsen, men som du nå antagelig vil synes bare peanuts. Så går det altså da an å finne dette kodeeksempelet i kodesamlingen, hvor du skriver inn e-postadressen og klikker akseptere. Så sånn kan da dette se ut. Hvis du finner statiske operasjoner, sånn som readint er jo static, og da understrekes de automatisk vanligvis av verktøyet du bruker. Hvis du ser understreking, så det i hvert fall fordi at meldingene static. De deklarert med ordet static. Vi kan bruke OCL, altså Object Constraint Language. Dette den samme analysen, bare at her har vi i stedet fylt ut med litt mer kode. Vi har sagt at M1, det da readint første gangen du leser et tall. Altså du skal lese for eksempel starten på en temperaturliste, 10 grader for eksempel. Og M2, readint, er akkurat samme her. Det en melding det også, som da skrevet med OCL. Jeg merkte at OCL bruker kolon likestegn, mens Java bruker bare likestegn, altså for å vise tilordning. Kolon likestegn det samme som for eksempel Pascal brukte i sin tid. Da. Eller bruker fortsatt for de som bruker Delphi for eksempel, så bruker de kolon likestegn for å tilordne verdier. Delphi er et veldig bra GUI for objektorientert Pascal. Hvis noen kommer borti det og tror at det gammeldags, så det ikke det. Det veldig brøsjet opp og et fantastisk verktøy som jeg ikke bruker, men som jeg har sett på og som veldig bra. Så kan du bruke sånne konstruksjoner som M1 mindre enn M2 og M1++ og sånn. Hva i all verden det for noe? Ja, det minner jo mistenkelig om innholdet i en for loop, ikke sant? Og det jo nettopp det der. Fordi at når vi skal da vise alle temperaturene mellom 10 og 20 grader for eksempel, hvis vi har skrevet inn 10 og 20 for M1 og M2, så kommer det en loop, og da kan du da deklarere den på en måte, eller vise at det det som skjer med OCL, altså Object Constraint Language. Og så legger du også merke til at det står, håper jeg da, at det står sånne firkantparenteser der. Og hva det for noe? Jo, det guards. Det som jeg kaller for guards, altså det tilsvarer i kode, ofte if. Så her det da et eksempel på hvordan vi kan bruke OCL. Da. Så kan vi også da fordype oss litt i kontrollsekvensen i en konstruktør. Det jo fra dette game-greiene med tripp-trapp, tresko og sånt nå. Så vi skal ikke gå voldsomt dypt inn i det, men legg merke til at når vi analyserer med sekvensdiagram,
denne koden, som egentlig ganske vanskelig å lese. Den ikke noe særlig godt skrevet og sånn, så det trengs litt visuelle hjelpemidler, holdt jeg på å si, for å forstå det. Men se her hva vi kan gjøre. Vi kan da i konstruktøren, så kan vi finne ut rytmene i koden. Vi ser at langs en sånn lang kontrollsekvens, så finner vi da fire sånne utvekster, som altså da betyr fire kanskje viktige sånne ting som skjer. Og hvis vi går litt nærmere inn på dette her, så ser vi jo at den første, den handler om add window listener, ny lukkbart vindu. Ok, den er jo ikke vesentlig for å forstå logikken og sånn i det systemet her. Det er bare for oss å få til det å kunne lukke vinduet. Og så er det en annen linje her, der står det med sånn OCL. CP, kolon og lik, get content pane og sånn. Ok, ja, men det har jeg jo lært at det er jo ikke kanskje nødvendig å hente den content pane, fordi at de meldingene om med add og forskjellig sånn, som egentlig du bruker da, content pane til, den kan du jo like godt sende rett til vinduet, hvis det er et vindu. Så den er kanskje ikke så veldig viktig heller. Så ved å gå gjennom diagrammet sånn, så kan du etter hvert finne ut at det er mye på det diagrammet som ikke behøver å være der. Så kommer vi da til det viktige her, det er jo konstruktørmeldingen som går til playboard for å lage selve spillebrettet. Ok, så er det som er viktig her da. Og set bounce, det er jo bare sånn for å få liksom størrelse og posisjon på vinduet. Og show er antageligvis den gamle AWT-meldingen for set visible. Sånn, så ved å gjøre en sånn analyse som det her, av en kode som kan være litt vanskelig å gjennomskue, så kan du til slutt avsløre at den kanskje ikke er så vanskelig likevel. At du forstår mer enn du kanskje trodde. I alle fall så kan det være et eksempel på hva du må gjøre for å kunne demonstrere at du setter deg inn i et system, en del av et system, og du må dokumentere det med UML og litt forklaringer og sånn, så kan dette være et eksempel på hvordan det kan gjøres. Så diagrammet kan altså bidra til oppklaring, og det kan i alle fall bidra til at du sitter og diskuterer med de andre på gruppa. Hva er det vi har her egentlig? Hva betyr dette her? Så skal vi se på kommunikasjonsdiagram, som vi også diskuterte forrige gang. Du vet, UML, det brukes jo egentlig til å studere et system fra mange forskjellige synsvinkler. Det er jo derfor vi har mange forskjellige diagramtyper, og sekvensdiagram er en sånn diagramtype. Og så har vi da noe som kalles for kommunikasjonsdiagram. Det studerer egentlig akkurat det samme. Det måler på en måte det samme, og av den grunn så kalles det jo isometrisk, altså at det måler det samme. Så her studeres de objektene fra en annen synsvinkel da. Og som jeg nevnte forrige gang, så var det en eller annen student for mange år siden som sa at vel, sekvensdiagrammet, det er akkurat som det viser innmaten da, i mekanismen. Mens kommunikasjonsdiagrammet på en måte viser overflaten da, at vi ser det ovenifra på et vis. Og da, jeg vet ikke om du husker det, men det er i hvert fall sånn omtrent et sånt kommunikasjonsdiagram kan se ut, som vi nettopp så sekvensdiagram motparten til. Så sånn kan det på en måte se ut fra overflaten. Jeg vet ikke om du er enig, men i alle fall så er det noen som mener at det er sånn. Her finner du jo igjen konstruktøren, hvor du må sende inn et sånt meldefelt og spillets tilstand og et tretall for å få 3x3 ruter. Og her synes jo den meldingen mye bedre enn i sekvensdiagrammet. Mens de andre fire meldingene her, som går til game-objektet selv egentlig, som ikke egentlig var så veldig viktig for domene, det er mer viktig for å finne ut hvordan vinduet skal vises egentlig. Det er jo litt grann underordnet, for det med presentasjon, det kan jo gjøres på så mange måter. Så derfor så er jo dette her også en måte å isolere det viktige i den konstruktøren til game. Så det er gjerne i sånne verktøy som du bruker, og også i Visual Paradigm. Dette er jo fra verktøyet Together fra Borland. Men i Visual Paradigm så er det også sånn at du bare kan klikke et sted, så får du gjort om fra sekvensdiagram til kommunikasjonsdiagram. Det er nummerserier her som du ser. Og her er det en algoritme som du har hatt noe lignende, tenker jeg,
på de som tok Java-eksamen I alle fall før jul, så det noe som ligner på dette her, og her det en analyse da av Playboard, hva den egentlig gjør når vi skal da tegne opp spillefelt. Og da befinner det seg to objekter her, nemlig Playboard og Playfield, og vi ser at I den tredje kontrollsekvensen så konstrueres playfield. Hvis det sjakk for eksempel, hvis det hadde vært det, så hadde det vært 64 ganger, og hvis det tripp-trapp tresko, så foregår det 9 ganger for eksempel, da. Altså 3 ganger 3 ganger. Som vi da ser her, at vi kan da, vi får jo count columns and rows, så ser vi at vi får to sånne løkker her, four løkker. Her det ikke brukt egentlig Object Constraint Language, for vi kjenner jo igjen likhetstegnet som brukes I Java, blant annet, I stedet for kolon-likhetstegn som da brukes I OCL. Så det betyr at det også lov da å lage sånn kode som det. Variabelen PF, altså playfield, en såkalt transient, som altså begynner sitt liv mye senere enn Playboard. Det kan da tyde på at hvis PF en sånn et klassefelt, så vil det kunne være snakk om, siden det en konstruktor her også, da vil det kunne være snakk om en composition, kanskje. Hvis det ikke et klassefelt, hvis det en lokal variabel bare, så selv om den da konstrueres inne I denne koden her, eller inne I denne kontrollsekvensen, så vil det være snakk om en dependency antagelig, som når du skal lage sånne klassediagrammer, sånne strukturdiagrammer. Vi kan se litt mer på sånne UML-rammer og iterasjoner. Dette egentlig akkurat samme logikken, bare at det brukt UML-rammer I stedet. Da kaller vi ramma for en loop, og du ser det to looper, og det korresponderer med at vi først teller antall kolonner, og for hver kolonne så teller vi antall rader. Sånn at vi til slutt får, hvis det tre kolonner og tre rader, så får vi til slutt 9 sånne playfields. Da. Hvis vi går inn I koden, så finner vi en add pf, altså det når playboard får add-meldingen og playfield som argument, så betyr det at det legges til da, en sånn firkantet rute. Og det står jo ikke her, men hvis det da sånn grid layout, hvor du har spesifisert enten tre kolonner eller tre rader, så vil du da, avhengig av om du har gjort det ene eller det andre, få da disse playfield-objektene vist I en spesifikk rekkefølge. Og rekkefølgen avgjøres blant annet av om du har spesifisert antall kolonner eller antall rader I grid layout. Så det syns ikke I dette diagrammet her. Og det må da, hvis du skal spesifisere det med UML, så må du da ta med grid layout I den beregningen. Hvis du vil lage sånne UML-rammer som kan være veldig smart, så kan du jo vite om at det finnes flere sånne spesialiserte ord enn bare loop. Vi har SD og alt og par og region og sånn. Sånn som alt for eksempel da alternativet til en if-forgrening, blant annet. Vi skal se nærmere på det litt senere. Her det da den verste algoritmen da, i det tripp-trapp-tresko-spillet som gjerne dukker opp på Java-eksamenen I de første 7,5 studiepoengene. Og meningen med å vise denne her, det jo mer at vi kan vise rytmen I en komplisert kode. For de som pugga den koden, så vil du kjenne igjen det at vi har da tre sånne kontrollsekvenser. Det snakk om her å finne ut vinnermønstre, altså om vi har tre på rad noe sted. Og det må gjøres tre ganger. Vi må undersøke alle de horisontale. Det kanskje den første. Vi må lese nøye for å vite om det, men jeg bare påstår at det kanskje den første. Og så må vi undersøke alle vertikalene, altså alle kolonnene. Og det kanskje den andre. Og så må vi undersøke de to diagonalene. Og det grunnen til at den siste kontrollsekvensen her,
ser lite grann annerledes ut enn den første. De to første. Det fordi at vi først undersøker den ene diagonalen, og så må vi undersøke den andre diagonalen. Hvis en av de mange mulighetene da, slår til med tre kryss eller tre ord på rad, så har vi et vindmønster, og da returnerer jo denne find win, win pattern med en boolsk true-verdi, det som står her oppe. Det finns en SVG-versjon av dette her, hvis du synes at det var nok så utydelig, det bildet der, så er det jo det, men det ligger da en SVG-versjon tilgjengelig for deg, som du kan studere. Som du vet, ut fra skalerbar vektografikk, så kan du da blåse opp den så mye du vil. Du kan vise den i en Chrome eller noe sånt, og studere den nøyere. Da. Så har vi en kode her som heter diagramtest. Hvis jeg åpner den med Note, og jeg blar gjennom, så er det masse sånn kode, ikke sant? Og sånn. Og hvis jeg nå hadde tenkt da, og se på denne utskriftsmodulen. Det er en knapp som det står utskrift på eller noe sånt nå, hvis man tar fram denne diagrampanelgreiene. Så ser vi at vi har en printjob-klasse her, vi har graphics som er involvert og litt sånn forskjellig. Så det som kunne vært herlig var jo også å kunne få da en slags graf av det der da. Siden den koden da ligger i kapittel 8, så kan jeg merke den, og så kan jeg da prøve å starte Visual Paradigm. Så da, mens den starter opp, så som jo faktisk gikk ganske fort, så kan jeg da lage et nytt prosjekt. Jeg kan klikke på New, og det kan godt være Untitled, for jeg skal kaste det etterpå. Så når jeg har gjort det, så kan jeg gå på Tools, og så kan jeg gå på Code. Og der er det faktisk noe som heter Instant Reverse. Java to Sequence Diagram. Og det passer meg veldig bra. Så det jeg gjør nå, det er å klikke på den. Og det jeg må gjøre her, det er, som er noenlunde gjenkjennbart, det er å legge til Source Folder. Og da var det jammen lurt at jeg hadde kopiert den folderen. Så nå kan jeg bare trykke Ctrl-V. Og da kjenner du forhåpentligvis igjen i hvert fall siste delen av den adressen der, hvor det står kap-08. Sånn. Så velger jeg OK der, og da har jeg fått muligheten til å ekspandere den. Og da får jeg muligheten til å finne igjen Diagram Test, den der. Hvor den algoritmen er inne i den diagram-test, den som jeg skal undersøke. Sånn. Så kan jeg velge Next her, og da får jeg den opp på nytt. Det er fordi at jeg nå må velge, skal vi se, fordi at jeg nå må velge hvilken av de meldingene jeg egentlig nå ville undersøke. Nå vet jeg ikke om du husker det, men den meldingen var jo da basert på at noen klikker på den print- eller utskriftknappen. Og den knappen er jo programmert sånn at den kan sende meldingen action performed til den som er en action listener. Og det var jo, diagram test var jo action listeneren til den knappen. Så derfor så får vi besøk i action performed, og det er der det foregår. Og det er der den koden er som jeg nettopp viste deg. Så jeg velger den, og velger next, og velger finish, og får da Visual Paradigm til å gjøre jobben for meg. Så her kom da dette diagrammet opp. Så hvis jeg vil da prøve å finne ut hva som egentlig foregikk her, så ser jeg jo det at det er, bortsett fra selve diagram test-objektet, eller klassen da egentlig, som er involvert her, så har jeg en action event. Så med litt erfaring fra programmering så skjønner jeg jo at det er jo det objektet som kommer inn når jeg får besøk i action performance. Og så får jeg da opp her en merkelig konstruksjon. Hva kan det bety, de to tomme parentesene? Jo, det betyr, den første tomme parentesen betyr anonym klasse, og den andre parentesen betyr anonym metode. Vel, det er jo akkurat sånne closers som vi har øvd på en stund, når vi ønsker oss å utvide repertoaret vårt. Så der foregår altså
en konstruksjon av en klasse som ikke vi gir noen navn egentlig, men som gjerne spesialiseres ut fra en superklasse. Og den superklassen forstår meldingen get print job. Hvis vil Paradigm ha funnet grunner til å sende meldingen get print job til dette objektet her, og da må det være fordi at superklassen til den klassen som bygges her i lufta på en måte, den forstår den meldingen. Vel, så har vi da et par klasser til her som tydeligvis er viktige. Det er print job, og så er det graphics. For å finne ut mer her, så må vi da prøve å finne ut hva er det egentlig, kanskje den print job er noe viktig her da. Så da kan vi kanskje merke den med ja, gult eller noe sånt, for å vise at den er viktig. Se, nå blir kontrollsekvensen også gule, så da syns det bedre. Og kanskje graphics også her egentlig er viktig. Kanskje den er enda viktigere, hvem vet. Så kanskje den kan bli rød. Den action event var ærlig talt ikke så voldsomt viktig, så da kanskje jeg kan ta med der sånn kanskje, eller get source. Kanskje den ikke trenger å se nå hva som skjer. Selection. Skal vi se noe? Sånn kan du gå løs på koden. For å vise hva som skjer, og hvem som sender hverandre meldinger for å få gjennomført en viss jobb. Sånn som i dette tilfellet Action Performed, og du kan gå nøyere inn på ting. Og det finnes jo flere sånne vanskelige koder her. For eksempel i selve Diagram Panel, så har vi da, hvis jeg velger den der, ja. Så vet jo du kanskje, hvis du har sett på den koden der, at Paint er en veldig svær kode. Tenk om jeg kunne få litt kontroll på den, skjønne den litt, ved å se på et sånt diagram som det her. Her fikk jeg opp et sånt sekvensdiagram for Paint-metoden. Den er ganske svær egentlig. Og hva er det som egentlig betyr noe her? Vel, vi har noen sånne font-metrix som label font-metrix og sånt. Hva betyr, hva gjør de egentlig? Jo, de får sånn width og ascent, altså det som er under streken. Målinger for det. Så hvis jeg ser på de to ytterste lifelines her, så ser jeg liksom hvilke meldinger som er viktige der. Da. Jeg har også en loop her, som jeg kan identifisere veldig raskt, med en alt, altså en alternativ som du så i sted. Hva betyr disse firkantparentesene her? Som står til venstre for V-en og til høyre for nullen. Jo, det er guards, betingelser. Når de står inni, altså etter S-en i values, så er det også sånne firkantparenteser. Betyr, er de guards da? Nei, da er jo det en del av koden, ikke sant? En del av syntaksen i koden, som betyr at det er en subscription av et element i et array. Ikke sant? Så du må holde hodet litt grann klart, altså se litt forskjell på hva som er hva her. Disse to eksemplene her er basert på litt grann at du kan gå i den Java-koden og finne koden, hvis du vil. Så det neste eksempelet jeg skal ta nå, det er jo da fra en kode som ingen av dere har sett. Ingen av dere har sett den. Men bortsett fra at jeg snakket litt grann om den forrige gang, litt grann, og nå vil jeg da snakke litt grann til om den. Koden som, eller det prosjektet, Visual Paradigm-prosjektet som jeg kan laste ned hvis du gjør sånn, og så bruke Open, så siden det er en VPP-fil, altså en Visual Paradigm-fil, så åpner den Visual Paradigm i et workspace, sånn at du kan studere prosjektet, og du kan redigere det der, og når du får den, så er det bare å velge Yes. Så det vi da har her, det er jo en analyse som er fra virkeligheten, fordi at dette er fra en sånn Flack decoder, som jeg måtte bruke i en sånn Google API, fordi at vi skulle oversette noe sånn dårlig engelsk til tekst og sånt nå. Det kalles transkribering, som er verdens kjedeligste jobb, og jeg sitter gjerne og programmerer i 40 timer for å gjøre det automatisk, enn å sitte og transkribere i 40 timer. Så derfor så hadde jeg lyst til å gjøre det, og det ble jo ordentlig det, men det var ganske vanskelig å skjønne den dekoderen. Altså det å bruke sånn software sånn out of the box er ikke noe vanskelig. Det å få høre lyden og sånt, det er ikke noe vanskelig. Men når du skal lage sånne A, B, repeater og forskjellige sånt, hvor du er nødt til å gripe inn i koden, så må du forstå koden. Og den var basert på ganske mye sånn trolldom egentlig.
som jeg bare kunne avsløre ved at jeg lagde en del diagrammer også, I tillegg til å studere selve koden da. Og hvordan skal man egentlig forholde seg da, når man ser et sånt svært sekvensdiagram? Det egentlig så veldig mye mer hjelpsomt det egentlig? Vi har da her, en her, som sender meldingen do audio decode. Og da foregår en del ting her, som det kan være litt vanskelig å begripe. Når jeg da setter I gang her og leser denne lange kontrollsekvensen her, så sendes det jo en del meldinger til forskjellige objekter. Men når jeg begynner å se på objektene her, hvilke objekter dette her? Jo, den ene Swing Utilities. Hva har den å gjøre I en sånn audiodekoder da? Flak-dekoder. Og så har jeg da IO Exception. Det interessant det, men det har sikkert ikke så voldsomt mye med logikken å gjøre. Og System var... Vel, ok, la meg se sånn I virkeligheten hva det som foregår her. Dette objektet her, det får da meldingen et eller annet. Det står jo ingenting her, så jeg vet ikke riktig, men det den eneste meldingen den får. Du ikke enig? Og så, ok, så kanskje ikke den så viktig. Kanskje jeg skal style den litt grann, og så si at det vel den grå da. Sånn, ikke så veldig viktig. Så det IO-exception her, Java IO-exception står det der. Den får også bare en melding, og det print stack trace. Den jeg jo kjent med helt fra det første Java-programmet som jeg så, liksom, som jeg da selvfølgelig fikk feil på, for det gjør man alltid når man skal begynne å programmere Java. Man blir så sinnet at man kunne rive ned huset. Men disse print stack trace egentlig ganske ordentlig, for de kommer ut I rødt, og de viser akkurat hva som grunnen til problemet. Tenk om du kunne gjort det med den du kranglet med sist, som du prøver å overtale og si at, ja, men hør her, du sa jo det og sånt nå. Og så kunne du bare hatt en print stack trace da, så hadde du jo fått alt klart. Men som regel blir man jo ikke enig om det. Men I Java så blir man enig om det, for da har man print stack trace. Og det var et hyggelig syn å se den der. Men på den andre side, hva har det med flak dekoder å gjøre da? Nå må jeg liksom ta det litt med ro her, og erkjenne at den var ikke så voldsomt viktig den heller da. Så jeg kan gjøre den grå, bruker ikke tid på å gjøre det, men jeg kunne gjort det. Så har vi System, den får også bare en melding, og det bare exit. Så, what? Vet du hva jeg gjør da? Da gjør jeg sånn. Og så høyreklikker, og så finner jeg Selection, og så velger jeg da Hide. Da fikk jeg jo et mye enklere diagram. Dessuten så ble plutselig den teksten som sto der, husker du den? Den ble borte. Hva var det som sto der igjen da? Det mulig å få tilbake det, tro? Der kom den tilbake. Aha, nå skjønner jeg hva det Det bare, rett og slett, hvis jeg gjør sånn da, sånn at jeg ser det litt tydeligere her. Det meldingen som heter Invoke Later. Det noen som har sett den meldingen noen gang? Invoke Later. Det noen som har funnet ut det at når de skal starte sånne GUI-er, så kan de bruke Swing Utilities og Invoke Later. Sånn. Jeg har ikke lært dere det, men det går an å gjøre. Da. Så det gjort her. Så hvis jeg tar vekk den bare, så viser det seg at meldingen blir jo borte også, selvfølgelig. Så det var ikke så veldig viktig for å forstå selve diagrammet her. Det som jeg sitter igjen med da, det litt sånn IO-exceptions I det området her. Og så close file og sånt nå, det jo ikke så vanskelig å skjønne. Jeg har fortsatt den stack tracen, ja, det var jo fordi jeg tok inn igjen de da. Skal vi se. Selection, hide, sånn. Sånn, da det ganske røddig her, jeg vet ikke hva det står der. Hvis jeg ikke hadde hatt den heller, bare close file, da hadde jeg bare hatt igjen do work reiteration. Den står der. Og det jeg ville gjort da, det... Skjønner du sikkert. Det var jo, og I stedet for å analysere den greia her, så hadde jeg da analysert, eller I tillegg til, så hadde jeg da analysert do work reiteration. Det hadde jeg jo, som du sikkert skjønte, gjort på forhånd. Men der altså, da ville jeg også fått opp det diagrammet der I stedet. Som å sette lupe på akkurat den meldingen hvor det foregår. Hvor alt foregår som jeg nødt til å skjønne. For å bygge inn sånne AB-kontrollere. Du vet hva AB-kontroller At du ser på en film for eksempel, og så vil du gjerne studere et avsnitt der, så klikker du A på fjernkontrollen hvis du har det, og så tikker den 4 sekunder eller noe sånt, og så klikker du B,
og så repeat, og da får du kjørt den som loop på DVD-spilleren din eller whatever. Og det kan du også gjøre da med en sånn flak-dekoder selvfølgelig. Og hvis du skal skjønne hva folk som snakker dårlig engelsk sier egentlig, så må du ha sånn AB-kontroll. Da må du høre om igjen på akkurat det. Ok. Her kan du fargelegge, og du kan fjerne objekter, sånn som Java Lang Object, hvis det det du vil fjerne, og du kan studere. Og når du bruker sånne ting i en besvarelse, så må du kommentere altså i besvarelsen. Altså, det ikke nok å bare lage diagrammet. Du må forklare hvorfor du har laget diagrammet, og hva det egentlig avslører, og hvorfor det viktig, og hva du eller teamet ditt har lært av det diagrammet. Og du må, etter at det generert automatisk, så må du for all del ikke sende inn det automatisk genererte diagrammet, for det viser antagelig ikke akkurat det du har ment. Du må bearbeide det, sånn at det faktisk viser det du har ment. Du kunne bytte ut sånne kryptiske meldinger, ja, getline var kanskje ikke så kryptisk, men invoke late og sånn. Bytte ut det med en forklarende tekst i stedet. Du kan skrive noe på, gjerne på norsk hvis du vil. Jeg ikke av den typen som henger noen hvis de bruker norsk, men ofte bruker de jo engelsk. Men du kan forenkle de meldingene sånn at den som leser diagrammet faktisk forstår hva som skjer der. Ikke sant? Det er ikke om å gjøre å imponere folk med masse rare ord, men det er om å gjøre å forstå mer.